Arve Bluebirds trio er et av landets aller største jazzband, og turnerer enorme 320 dager I året. Med så liten tid til å koble av, bandleder Arve ekstremt opptatt av at ikke jazzen skal gå til hodet på dem. Allikevel kollegaene bekymret for at Arve ikke helt klarer å legge fra seg jazzen. Thank you very much. It was all we had from Arve Bluebirds trio. Bow. Vi møter Arve på et hotellrom I Düsseldorf. Se det her, ja. Det bare å ha på skoene. Det hotellrom, så det... Se der, ja. Der snakker vi. Düsseldorf fra sin beste vinkel. Det klart at det blir mye spilling og reising og turné og slike ting, men det en ting I opptatt av, så det å legge jazzen bort mellom slagene. Relax. Så den fritida har, den bruker godt til å koble av. Nå gjelder det å følge med, Halvor. Det klart for The Child. Jeg kan jo merke da at de andre I trioen, kanskje spesielt Halvor, kan kjenne litt på mengden jazz. Så jeg prøver jo å ta de med da, ut på diverse aktiviteter, så vi kan koble av I lag. Den aller beste formen for avkobling, det jo bare å komme seg ut I naturen. Har vi skubba nok her da, trio? Eller trenger vi en liten skubb til? En. To. Tre. Nå, perfekt. Sånn. Da var den ute. Ja, og verden det Bluebirds fått på kroken her da. Det en ny søvn da? Ja, nå har du fått deg selv på kroken. Hva vil du prate om nå da? Den sterk! Den veldig sterk! Hvor han? Sitte I ro. Fram med fiskebøtta. Ikke du holder på med du da? Ikke tid for massasje nå. Avkobling, det kan jo være så makt. Det handler ikke nødvendigvis bare om å slappe av. Det kan for eksempel også være å gjøre noe gøy. Her gjelder det å være musestil. Å være I alt med natur. Hvis ikke så skremmer vi dyret. Faen, du har skutt meg I foten, jo! Faen, jeg klarer å koble av den jassen. Det du prater om nå, da, Halvor? Det sånn intern greie vi har innad I trio. Faen, ikke noe intern greie å skyte trommisen I foten! Det klart at det at vi skjøt Halvor I foten, det forandret litt på planene, så nå resten av turnéen utsatt til Halvor blir frisk igjen. Ladies and gentlemen, the captain has turned on the fast seatbelt sign. We are now crossing a zone of turbulence.